President, 15. januar 2019 så var jeg invitert til Scandic i Stavanger for å feire den første helt medstillingen i Stavanger. Da var jeg så heldig å få treffe Emily Riedel, som signerte arbeidskontrakten og ble en del av teamet i Scandic. Den dagen var det ingen presse til stede, selv om de fleste var invitert. Men gleden og latteren satt allikevel løst, og det var en stor dag for hovedpersonen selv, som pekte ut vinduet og kunne fortelle at hun skulle feire med å gå en tur rundt vattnet med musikken på full guffe. Jeg kan enda kjenne på stoltheten og gleden som var i det rommet, og vi var mange som fikk kjenne på hva inkludering betyr for samfunnet den dagen. Forrige uke var Emily gjest hos Lindmo, og mye har skjedd siden denne januardagen for 4 år siden. Siden den gang har jeg blitt kjent med enda flere av de som har fått en fot innenfor arbeidslivet, sammen med Emily. Helt med fikk velfortjent ferd sin pris for årets sosiale entreprenør på NHOs årskonferanse, og Emily kunne danse av scenen til stor applaus fra de fremmøtte. Ambassadørene som går foran i inkluderingsdugnaden sammen med Emily er mange, og de inspirerer og de motiverer. Men det betyr noe at noen tror på dem og gir dem en sjanse. Det er dessverre for mange som står utenfor arbeidslivet i dag. En stor andel skyldes våre fordommer og manglende tro på at andre kan gjøre et arbeid. Det kan også skyldes misforstått snillhet, både fra foreldre og lærere. At under 3% av voksne med lett utviklingshemming er i ordinært arbeid, viser at systemet er modent for en endring. Regjeringen Solberg gjennomførte en kraftfull opptrapping av antall varig tilrettelagt arbeidsplasser gjennom sine 8 år i regjering. Men det er dessverre fortsatt for store køer. Og det er rett og slett for mange huller i systemet og for lite skreddersøm, og det starter allerede i skolen. For mange elever med utviklingshemming styres mot studiespesialiserende og opplever dermed å mislykkes nok en gang. Dette har de jobbet målrettet mot i Østfold og Vestfold, hvor de har funnet gode alternative modeller for at elevene kan bli lærekandidater. Da får de et kompetansebevis og står bedre rustet til å møte arbeidslivet. Og Høyre har nå bedt kunnskapsministeren om å sørge for at enda flere får muligheten til å bli lærekandidater, og se hvordan en kan heve statusen til lærekandidaterne og gi dem en plass i utdanningssystemet og arbeidslivet. Organisasjonen Helt Med er et banebrytende prosjekt som regjeringen Solberg, i godt samarbeid med FRP, ga solid støtte til gjennom flere statsbudsjett. Professor Karl Elling Ellingsen i Nasjonalt kompetansemiljø om utviklingshemming omtaler Helt Med som det viktigste som har skjedd på området siden HVPU-reformen på 1990-tallet. Helt Med jobber for at psykisk utviklingshemmede skal få jobb i ordinært arbeidsliv. De gjennomfører ordinære søknadsprosesser, flere intervjurunder, og de har god dialog med arbeidsgivere. Over 180 personer har så langt fått jobb gjennom Helt Med, og suksessen fortsetter inn i 2023. Og aldri før har vel så mange arbeidsgivere stått i kø for å delta, etter at den ene suksesshistorien etter den andre formidles gjennom media. Arbeidsgivere som Scandic, McDonald's, Avinor og Kiwi har allerede inngått samarbeid. Og det er også gledelig å se at kommuner også inngår samarbeid hvor både skoler og sykehjem er populære arbeidsgivere. Tilbakemeldingene fra arbeidsgivere er unisone. Dette er en suksess. På sykehjemmene får de flere ansatte i uniform som kan delta i matservering og pleie. På Scandic får de flere hotellvarter som deltar i daglig drift. Og på McDonald's får de hjelp i en hektisk hverdag. Felles for alle arbeidsgiverne er at de får verdiskaping tilbake. De erfarer at mangfold lønner seg, og de møter personene som er bak diagnosene. Arbeidsgiverne som samarbeider med Helt Med er viktige ambassadører for å rekruttere enda flere arbeidsgivere. For de er det avgjørende at de ansatte får god oppfølging, og at det er en person som følger hele ansettelsesforholdet. Jobbspesialisterne hos Helt Med er derfor viktige, og de har et eget ansvar for å følge opp både de ansatte og arbeidsgivere for å sikre at arbeidsforholdet blir vellykket. Helt Med har vist oss at potensialet er stort, bare vi tror på folk og gir dem muligheten til å følge sine drømmer. Så spørsmålet er, hva vil statsråden gjøre for å sørge for at enda flere med behov for varig tilrettelagt arbeid får dette, og i ordinære virksomheter?